Da har vi dagens siste tale, det er leder av Rødt i Narvik, Morten Kam. Morten han er godt kjent i politikken i Narvik. Og akkurat som vi i LO har sommerpatruljen som våre vaktbikkje, så tror jeg bystyret i Narvik har Morten som sier vaktbikkje. Og uavhengig av hvilket parti vi tilhører, så tror jeg vi er mange som er glad for at vi har Morten i politikken i Narvik. Vær så god, Morten. Kamerater, gratulerer med dagen. Norge, et av verdens rikeste land, har fattigdom. I 1998 var det 4% barn under 17 år som levde i fattigdom i Norge. 10 år etterpå har det økt til 9% i et av verdens rikeste land. En mor sa til meg: ungen min har ikke vært ute i friminutter på skolen på 2 dager, for jeg har ikke råd til utebukser. I Narvik i 2006 var det totalt 5,7 barn som levde under fattigdomsgrensen. I Narvik totalt sett er det 13% av befolkningen som lever under fattigdomsgrensen. Og de her tallene ser vi øke over hele landet. Alt henger sammen. Vi snakker om at Norge har en gratis skole. Er det virkelig det? En skole som krever at foreldrene må kjøpe inn frukt og grønt til ungene må ha med seg. Har en ikke råd til grønnsaker, sitter ungen der og føler seg annerledes. En skole som krever at man skal ha dyre joggesko for å ha gym. Hva gjør en når man kun har råd til ett par utesko? En skole som krever at en skal gjøre lekser på PC hjemme. Hva velger foreldre som ikke har penger når valget er mellom mat på bordet eller PC til unger? En far sa til meg: ungene får ikke gjort leksen hjemme, for jeg har ikke råd til PC. Og hvordan skal foreldrene få råd til å betale regningen til internett? En trenger ikke være fattig for å kjenne på denne følelsen. Da holder man dårlig råd en viss periode i sitt liv. Kanskje en livskrise, en skilsmisse, eller rett og slett langtidssykefravær fra jobb. Fattigdom går i arv, og handler ikke om valgfrihet og liberalistenes frihet til å velge. Barn som blir født inn i fattigdom, har større risiko for psykiske og somatiske plager når de er voksen. De har dessuten mye større risiko for å forbli i sin fattigdom. De opplever ikke bare fravær av materielle goder. Det handler like mye om opplevelser, eller fravær. Og ikke ha råd til å gå på fritidsaktiviteter, kunne ha bursdager, ha venner på besøk for de vil ikke vise boforholdene sine hjemme, eller ha den evige angsten av å føle seg annerledes. Problemet er bare at det er de med god råd, som deg og meg, som definerer sannheten. Vi kan aldri virkelig forstå hvordan å være fattig, og kjenne det på kroppen hver eneste dag. Rødt mener fattigdom handler om klasse, og klasse kan endres. Fattigdom kan og må bekjempes. Som alt annet som man ønsker å endre, må man investere, tenke nytt. Rødt mener vi må øke de kommunale satsene til sosialhjelp. Da blir stressfaktoren mindre for de som er mottakere, og systemet kan konsentrere seg om faktisk det de skal gjøre, det er å hjelpe folk og skaffe dem arbeid. I et Nav-system så lå på desidert toppen av klager i fjor. Norge trenger å bygge 50 000 nye boliger hvert år for å imøtekomme veksten. I tillegg kommer tallet på alle boliger som allerede etablerte huseiere har kjøpt opp til videre utleie. De her er også med på å presse opp prisene og etterspørselen. Vi må få på plass en sosial boligpolitikk. Tanken er
overhodet ikke ny, for vi hadde den før med Opus. Før regjeringspartiene slapp alt ut på det åpne markedet, med sin liberalistiske politikk om at alt handler om valgfrihet og økonomi. Det siste året spesielt har vi fått en vanvittig vekst i Norges svar på subprime-lån. Lånene som var årsaken til finanskrisen i USA og terra for oss, det heter startlån. Startlån må opprettholdes, men det var opprinnelig ment for å hjelpe vanskeligstilte. I stedet har det blitt et sted man kan gå for å dekke bankenes krav om egenkapital på 15%, og kommunen og stat er garantister for lån. I Danmark er boliglånsgjelda på 1000 milliarder. I Norge har husholdningene i gjennomsnitt lånt 5 ganger sin egen inntekt. Alt henger sammen. Hvilken retning skal Narvik-regionen ta? Vi ligger høyt på statistikken over antall uføre, sykemeldte, bruk av antidepressiva og antall rusmisbrukere per innbygger. På de 3 siste årene har antall mottakere av sosial stønad for de mellom 18 og 23 år økt med 100% i Norge. I tillegg til at vi allerede har 13% under fattigdomsgrensen. Når vi i tillegg ser alle de arbeidsplassene i byen som har forsvunnet i det siste, er jeg dypt bekymret. Det er her en problematikk vi kan gjøre noe med, som vi må gjøre noe med. Vi trenger alle fakta på bordet, tverrpolitisk vilje til å stå samlet og finne løsninger. Da kan man ikke ha en posisjon bestående av 2 partier som har gjort det sport å gjøre hemmelig for alle andre partier. Løsningsorientert er det i hvert fall ikke, eller til det beste for Narvik, som de selv liker å si. Det har aldri vært så få bystyre, formannskap og komitémøter som nå. Og verre skal det bli, for de stadig tilrettelegger for parlamentarisme i det stille. Alt henger sammen. Malmbyens innbyggere får stempel som sutrende fra høyresiden når de bruker sin rettighet som borger av Norge til å uttrykke sine meninger. Jeg er mest skremt over jeg tror faktisk ikke de ser at det er galt i at de sier. Det viser mangel på egen innsikt, respekt for innbyggerne, kjennskap til norsk lov og blotta for demokratiske spilleregler. De samme politikerne i Narvik vedtok Narviks nye skolestruktur. Noen skoler la de ned, og vi skal få en monsterungdomsskole på 600 elever. Stikk i strid med fagmiljø, foreldre og ungene sine ønsker. Begrunnelsen var å spare penger, 24 millioner. Og så kommer problemet. 4 millioner øker de det administrative budsjettet til stillingen på rådhuset. Resterende 20 millioner gikk til engangsinnbetaling for ny pensjonsavtale i kommunen. Så kom ikke og fortell meg at man vil det beste for Narvik. At en tenker rettferdig og solidaritet. En tenker derimot liberalistisk. Tanker som er langt fra det vi feirer i dag som er 1. mai. Med miljøbevegelsen og folkeopinionen gikk på et sviende nederlag da posisjonen støttet en konsesjonssøknad om omlegging av Tverrdalselva. Når Rødt i tillegg avdekker en feilmargin per år på 1 million i søknaden, endres likevel ingenting. På 10 år utgjør det 10 millioner. Plutselig betyr ikke penger noen ting for posisjonen. En tåkelegger i stedet å redusere summen. Utad til innbyggere. Uansett er det pinlig for posisjon. Sakene står på rekke og rad for miljøvern i Narvik. Vi trenger flere unge miljøaktivister. En stans i utbygging av Ankenesfjæren. Friluftsområdene i Framneslia skal bestå. Beisfjord skal ha sitt Tverrdalselva uberørt. En mineralutvinning i Narvik må følges nøye med. Gruveslam skal legges tilbake i fjell,
og vi skal ikke ha sjødeponi i Ofotfjorden. Gjør vi akkurat det samme som Papua Ny Guinea, Filippinene, Tyrkia og Indonesia. For det er de eneste landene i hele verden som gjør det. Rødt stiller i dag med parolen ja til oppdrettsfri Ofotfjord. Vi sier ja fordi at oppdrettsfisken ødelegger for villfisken. Oppdrettsindustrien ødelegger fjordene våre som er bunnslag. Prisen må lokalbefolkningen betale. Ødelagte fjorder uten livsgrunnlag for naturens eget fiskeprodukt. All oppdrett skal inn i lukket anlegg. Narvik har vist et engasjement mot oppdrettsanlegg som har blitt lagt merke til i hele landsdelen. Vi registrerer samtidig at det er motstand mot oppdrett i Tysfjord, Dyrøya, Balsfjord, Salangen, Steigen og Alta. Kampen for en oppdrettsfri Ofotfjord har vært lang for de som har vært i front. Om noen skal ha spesiell honnør, må jeg nevne Ofoten Villfisk og Rolf Helle. Rødts andre parole i dag er nei til oljeboring i Lofoten, Vesterålen og Senja. Vi sier nei fordi 70% av all fisk gyter. 4% av all fisk på verdenshavene stammer herifra. Regionen livnærer seg gjennom flere hundre år med sin nærhet og tilknytning til naturressurser. En miljøkatastrofe kan gi uante ringvirkninger. Miljøvernhensyn må komme fremfor økonomi, og vi vil i stedet ha større satsing på fornybar energi, både i forskning, utdanning og utbygging. Nasjonal transportplan tilgodesatte 10% av 503 milliarder til Nord-Norge. Geografisk sett utgjør Nord-Norge halve Norge. En må bare innse det. En må se langt opp mot stjernene for at vi skal få en forlengelse av Nord-Norge-banen fra Bodø til Tromsø via Narvik. Dobbeltspor på Ofotbanen er sentralt for å utvikle ikke bare regionen her, men hele landsdelen. Rødt vil ha et sterkere og mer lokalt forankret forslag. I dag er vi på et militært lavmål i likhet med førkrigsårene. Vi vil ikke ha det nye kampflyet F-35 som vil koste vanvittige 61,2 milliarder, i tillegg til alle overskridelser. Den eneste flyevne det hittil har vist er å være et papirfly. Rødt vil heller bruke pengene til å etablere et forsvar i ordets rette forstand, i stedet for å delta i kamper utenfor landets grenser. Å delta ute, det er ikke et forsvar, men en angrepshær. Over hele landet bygger kommunene store boenheter for utviklingshemmede. En storstilt reversering av ansvarsreformen, eller OEP-reformen som kanskje flere kjenner som er på gang. Lokalpolitikerne trekker på skuldrene og sier de må spare penger og viser liten forståelse for utviklingshemmedes rettigheter eller historikken for gruppa. Husbanken har også sett seg lei på kommunene sine bygging av store boenheter og strammet inn regelverket. Eidsberg kommune ønsker å bygge en institusjon på 60 boenheter. Ville du bo der? Fra du er flyttet dit fra du er 18 år, og du må bo der resten av ditt liv. Valgfrihet. Det er liberalistene som gjør det. Rødt vil ha et sterkere offentlig sektor. Jeg mener samtidig venstresiden må ta inn over seg at det offentlige er tungrodd og vært alt for tregt til å omstille seg samfunnsutvikling. Å tilby velferd i 2013 er ikke det samme som å dekke innbyggerne sine behov for 20-30 år siden. Og det her høyresiden har mest rett i sin retorikk. Samtidig som jeg gjør denne innrømmelsen, er det ikke gitt at den skal tilrettelegge for New Public Management med sin markedstenking, målstyring, konkurranseutsetting og privatiseringsgiver. New Public Management er liberalistisk,
har som mål å svekke fagforeninger, kutte lønninger og svekke stillingsvernet for arbeidstakere. Rødt ønsker også å takke LO-foten for et historisk øyeblikk i 2012, og det var et formelt samarbeid mellom Rødt Narvik og LO-foten. Vi ønsker også å takke SV for den gode dialogen vi har i bystyret. Jeg reiser hånda i dag i solidaritet med alle de barna som opplever undertrykkelse mens jeg står her i dag. Der de kjenner på angsten og fortvilelsen. Der redselen deres kan leses i øynene deres, og vi kan høre dem med deres rop om hjelp. Om alle de grufulle bildene fra øynene deres. Synsbildet antakeligvis selv ikke vil ha vært mann nok til å tåle å se. Barn som har vokst opp med prostitusjon, seksuelt misbruk, kidnapping, slavehandel og som opplever krig og vold. Alt for mange lukka små barneøyer vil heller aldri bli åpnet igjen, antakeligvis. Min hilsen i dag går til de foreldreløse tamilske barna. Til barna i Palestina som opplever daglig undertrykkelse fra israelske bosettere og militær. Til de 800 000 savnede ungene i USA. Og til gatebarna i Romania, vårt eget kjære Oslo. Alt henger sammen. Alt! Takk for meg.